강교 개스메라 반교 대범아 이나차 가을까트 강교 개스메라 반교 대범아 이나차. 크로스반은 en gondolbane som Norsk Hydro bygde for at arbeiderne på Rjukan skulle få sol på kroppen vinterstid. Den ble bygd i 1928 og var den første gondolbanen i Nord-Europa. Og her skulle det være for alle å komme opp, så det kostet 10 euro å kjøre med den banen. Det gjorde det helt fram til 1960-1970. Og den er kun bygd for at folk skulle få sol på kroppen, så vi pleier å kalle det for århundrets HMS-tiltak. Solstien, det er en steinsatt sti som er den korteste veien fra Rjukan til Hardangervidda, på toppen av krossebanen. Og det er en naturopplevelse å gå opp de trappene som er laget av sherpaer fra Nepal. De er regnet som verdens sterkeste folkeslag. Og i tillegg så har de noen vanvittig bra teknikker når det gjelder steinsetting. Vegene deres i Nepal ser ut som en steinsatt sti i Norge, bare bredere. De har steinveger. Så de er vanvittig dyktige håndverkere og nesten kunstnere når det gjelder det å steinsette ute i naturen. Vidda Vind, det er et samarbeidsprosjekt mellom Vinje og Tinn nasjonalparkkommuner. Og det er et av 15 prosjekter i naturarven som verdiskaper, som er et verdiskapingsprogram som Direktorat for naturforvaltning har, og som blir finansiert av Miljøverndepartementet og Kommunal- og regionaldepartementet. Det som på en måte er overordnet målet for disse verdiskapingsprosjektene som er rundt omkring i hele Norge, det er altså å få til en bred verdiskaping, både økonomisk, sosial, en kulturell og miljømessig verdiskaping, altså en balansert utvikling egentlig. Og det her jeg jobber med meg konkret i Vidda Vind, gjennom å tenke på at alt vi gjør skal være til fordel for både grunneiere, reiseliv og natur- og villreininteresser. Og det er Solstien et konkret eksempel på at det kan fungere i praksis. Men når vi ser nå, når stien er ferdig, så er det veldig mange lokale, barnehager, skoler, hyttefolk rundt her, og veldig mange lokale som bruker stien. Og det er veldig moro å se, for det betyr at den både fungerer lokalt, men også for turister, som i utgangspunktet var målsetningen. Så bærekraftig reiseliv i praksis, prøve å tenke på flest mulig ulike interesser og forene det i dette tilfellet naturvennlig tilrettelegging. Thank you. Kalkate kangyo kesmera bangyo devama ainacha Kalkate kangyo kesmera bangyo devama ainacha Pirati maile nalak haina takdirma rainacha Dankai bala julaula mayalai bolaula.